Sjømel fra Dimitri. Vaktene skal ringe med båtsbjella når kysten er klar. Kysten er klar for hva da? Det er jeg usikker på. Ring med bjella og følg etter ham uten å bli sett, så kanskje vi finner ut hva han skjuler. Tyske estetikken. La kunst, kunst, kjennkunst, værkunst. Ja, ja, ja. La kunst, værkunst. Nå ta det kul i. Tyske estetikken. La kunst, pustkunst, kjennkunst, værkunst. Ja, ja, ja. La kunst, værkunst. Nå ta det kul i. La kunst, pustkunst, kjennkunst, værkunst. Ja, ja, ja. La kunst, værkunst. Nå ta det kul i. Du kan ikke se hva Dimitri holder på med oppe fra det vanntårnet. Gå ned og se nærmere etter. Kul i. Ta det kul i. Rank i ryggen, slapp av i skuldrene, kjenn rytmen. Vett i panna, hvem har det du? Aha! Du var god til å skygge hans lei. Han hater ikke at du kikket da han tastet inn den hemmelige koden. Vent litt. Det ser ut til at den døra fører til vann. Pumpa til nattklubben. Dette kan bli nyttig for kubben.